Hvorfor står du naken på kjøkkenet mitt, Ali? Jeg visste ikke at du var naturist. Jeg ikke naturist, men jeg finner faen meg ikke buksa og skjorta mi. Jeg lånte dusjen din I sted. Hei og velkommen til podcast nummer 4. Vi heter Shahid Ali og Shabana Rehman. Tror du har blitt schizofren? Du, jeg må fortelle en ting, Shabana. Har du møtt Jesus? Har du sett han? Har du trodd han? Du overbevist? Du ikke overbevist? Sett deg! Du ser ut som du har hatt narspill I går. Ja, jeg var på narspill I går, og jeg har ikke sovet. Jeg døgnet. Ja, du har store mørke ringer under øya, og stemmen din litt annerledes også. Mm, og du litt redusert I dag, tenker jeg. Nei, det som skjedde I går var jeg hadde med en dame hjem, som jeg traff på date. Etter hvert når vi begynner å kjede oss, så begynner vi å spille musikk, og så sier hun at, kan ikke du sette på en låt som har fått deg til å gråte? En låt du har grinet, ja. Ja, og så sa jeg at, jeg vet ikke jeg, men jeg kan sette på Yesterday da, med Beatles. Den... Har sikkert noen grått av noen gang, så satte jeg på den, og så, når den var ferdig, så sa jeg, vær så god, din tur. Sett på en låt som du gråter eller har grått av, eller det opplegget som du holder på med, vær så god, din tur. Vet du hva den setter på? Nasjonalsangen. Satt hun på Ja, vi elsker. ikke det ganske spesielt? Nei, vet du hva, jeg synes egentlig det var litt vakkert, jeg. Ja, men, sitter på nasjonalsangen, altså... Sitter hun og blank I øynene, og det renner en liten tåre ned fra øyekroken, og så ser hun på meg, og øynene mine helt tørre. og jeg har et spørsmålstegn ansikt rettet mot henne. Dette for noe, liksom? Ble du redd? Det mange mennesker som blir rørt av nasjonalsangen. Det jo ikke noe uvanlig det. Hvorfor synes du det var corny? Nei, det var litt sent og narspill og dra opp nasjonalsangen, liksom. Hva slags dame var dette, En luksusprostituert til 8000 kroner. Ja, nå synes jeg det ble enda vakrere. Nå ble jeg rørt selv. jeg klikket på nettsiden deres, og så skrev jeg «Dame med kunnskap intellektuell». Og det var kanskje litt dumt valg når hun begynte å grine til nasjonalsangen. Spesielt vers 13 synes hun var helt fantastisk. Og da begynte hun å hylgrine, og så skrudde jeg og sa at jeg har ikke tid til å spille alle 17 verser I natt. Nå har du hørt den. Nå leken over. Nå kan du gå og legge deg. Og så gikk hun ut, døra, sjanglene, og da kom jeg til å tenke på noe som jeg tenkte på før, Shabana, og vet du hva det Nei. Sjangling utrolig undervurdert. Jeg mener at man burde sjangle mer, ikke bare når man drikker. Altså når man drikker, så sjangler man ufrivillig. Men det en ultimate måten å teste ut sin egen balanse på, og ikke minst å tre den opp. Man burde sjangle på vei til og fra jobben. Man burde sjangle mye mer. Du mener at vi bør sjangløre mer? Sjangle. Hvorfor skal vi sjangle mer? Jo, fordi det en... ja. Jeg forklarte jo alt sammen. Det, så jeg ramser opp alt sammen på nytt igjen. Det en ultimate måte å sjekke opp balansen sin på, og ikke minst å trene den. Da blir du stoppet på utesteder, på flyplasser, på Danmarksbåten. Ikke hvis alle sjangler. Da blir du stoppet hvis du ikke sjangler. Du sier noe der, du vet, disse sufi-danserne... I forskjellige religioner, så disse jødiske danserne som danser I ring og helt til de sjangler og blir svimlet. Ja. Det for å trene opp balanseevnen. Blant annet. Og så har det noe med å komme nærmere Gud å gjøre på. For man sjangler så mye at man faller I transe. Mm. Og når man faller I transe og slår hodet hardt på gulvet, så kan man unngå det og ikke falle I transe. Kanskje det bor en sånn sufi-jøde hos I deg da? Sufi-jøde? Hørte som et banord. Sufi og jøde har ikke noe med hverandre. Ja, men sånn mystikere innenfor... Islam. Det kabbala, det kanskje. I islam det sufir. Men sufi... Og blant sufier jøder danser også. Halil, hatal, halachol, halachara. Hamish, hadatakol, halash, habadetitu. Det var helt nydelig. Hva betyr det? Jeg sier, Eckart, gå ut av den rommet der. Det masse elektriske apparater der. Kom deg ut og lek ute blant de andre hundevenner dine. Din søte lille hund. Og Eckart en? Eckart en polarhund. Så, ellers, hva har du gjort I dag? Jeg har jo blitt mamma til en valp til. Så jeg enda en? Ja, enda en. Du har jo allerede en bisje. Hva skal du med en til? Han har fått en lillebror, en bitteliten nussefall. Kanskje du skal få en liten psykolog eller en psykiater? Jeg tror det der du på vei, Shabana. Det begynte med polarhund, og nå har jeg en ulveflokk I stua. Jeg har ikke vært utenfor kjøkkenet I
på 2,5 år. Jeg har fått valpesjuke. Nei, men hvorfor bikkje? Hvorfor ikke et annet dyr? Hvis du vil, så kan vi godt snakke om dansende bjørner. Jeg har en spesiell engasjement for dansende bjørner for tiden. Ja, det noe show I Oslo, eller? Nei, det forferdelige ting de har blitt utstått for. Det blir hugget et stort hull I neseboret deres og dratt et snor gjennom, ja. Som blir heist opp. Og ja. Så blir de kjenka fulle og tvunget til å danse til 70-talls dansemusikk for utenlandske turister på gata I India og Pakistan. Får de det til? Stakkars, de vet ikke hva de gjør engang. Men han... Det ikke ærlig når jeg bryter her på... Dette har de holdt på med siden 1600-tallet. 3000 dansende bjørner fantes det. Nå vi nede I 500 fordi en amerikaner fikk nok. Åja, som sa, slutt å danse! Turn the disco music off! What are you doing? Hey, stop dancing! Hey, behind there! Don't dance anymore! I said you don't need to dance anymore. Shh. Det var det som skjedde. Men nå, nyheter. Inspirert av Ringnes skulpturpark vil Petter Stordalen bygge en akupunkturpark. Jeg fikk ideen når jeg så en måke lå spidda på flaggstangen på båten. Hvordan den havner der, vet jeg ikke. Men det en fantastisk greie. Det fantastisk. Det helt fantastisk. Ja. Fantastisk idé! Takk skal du ha. Miljøvernministeren tanket elbil med bensin. Nei, det fort gjort å glemme. Og sist men ikke minst, kong Harald på hemmelig Tyrkia-ferie. Jeg elsker å se nyhetene om Norge I utlandet. Jeg fikk tips om at Rjukan snart på verdensarvlista, og derfor så måtte jeg bare reise hit til Tyrkia og høre det på tyrkisk radio. Jeg vurderer om jeg skal kjøpe elbil. Husker, vi har jo hørt om elbiler helt siden barneskolen. Mm. Og jeg tror det var 84 eller 85 eller noe sånt, så husker jeg at jeg hadde en vitsebok til og med, som hadde en vits om en elektrisk bil, som var sånn at jeg har fått meg elektrisk bil. Hvor kostet den? 150 kroner. Oi, det var veldig billig. Ja, men kjøretledningen kommer på 250 000. Så allerede da så hadde jeg hørt om elbiler. Det ganske... Ja, men det var faktisk ganske forutseende tenkt, fordi sånn holder jo Mac på meg. Og først nå I 2014 har elbiler blitt populært, liksom. Mm. 30 år senere. Det der med at ting man har sett for seg, og det kommer, han tror liksom det skal skje I år 3000 og sånt. Jeg har jo lest om sånne... Ikke sant? Vi mangler jo, som de sier, varme hender I omsorgsyrkene. Det skal komme roboter som kan ta vare på de gamle. Oh, ja. Og gjøre alle sånne oppgaver som lage mat og støvsuge og sånne ting. Mm. Og det prøvd ut noen sånne roboter. Ja. Og de gamle folka da, de knytta seg jo til dem. De ble glad I disse robotene, og så begynte folk å klage på at nei, nei. Hvor dette testet ut? Testet ut I Norge, faktisk. Men det ville først komme en lang rekke med skepsis før det ble godsett, akkurat som elbilen. Jeg husker også når el-tannbørsten kom, den elektriske tannbørsten. Akkurat de samme spørsmålene, hvor lenge varer den, og hvor mange musekrefter det, og hvor mange det plass tilbake. Sånn type ting. Hva har det å si liksom, når alternativet en livløs pinne I plast? Men folk var skeptiske. Tok det mange år før den elektriske tannbørsten kom på markedet. Ja, det som litt morsomt at det jo ingen som... Altså, på 80-tallet og 70-tallet, alle fremstillinger av elbiler, da var det feil. Det ingen av elbilene som ser sånn ut sånn som de gjorde da, bortsett fra lyden. Det akkurat den samme lyden som gamle filmer har på elbil. Og de klarte å forutse da at de ikke gikk an å gjøre noe med den utrolig irriterende lyden. Og det ingen vet fortsatt, og det ganske nytt, men det ingen som vet at elbilen ikke tåler vann. Ja. Hva med regnvær? Hvis det regner ut, så det akkurat som å hive en brødrister I et badekarler. Det derfor alle biltestene gjort om sommeren, når det fint vær. Fordi de samarbeider om det. Ja, men altså, de må jo ha oppdaget det hittil. Ingen. Du mener at ingen har kjørt elbilen I regnvær? Ikke enda. Ok. Så dette ganske spennende. Dette helt nytt på podcasten vår, Magisk Appelsin. Her sitter vi med veldig mye informasjon og sånt. Dette her ikke, altså dette her sikre kilder. Elbiler tåler ikke regn, men du har likevel tenkt å skaffe deg en elbil? Ja, bare kjøre når det fint vær ute. Altså, følg med på værmeldingen, som alltid viser feil.
Så det betyder man må bør ha to biler uansett. Ja, en vanntett og en en som du får støtt av. Ja. Det jo en veldig god idé da for folk som vil tjene penger og produsere elbil som tåler vann. Det blir nok ikke det neste blir flyvende biler, har jeg fått sikre kilder som har fortalt meg det. Flyvende biler kommer til å gå, bli veldig populært, og jeg vet også hvem som kommer til å gå kunk. Det Tommy Sharif. Men tenk deg hvor rart det at Teslaen er kalt opp etter Nikola Tesla, som ikke som døde på, for drit lenge siden. Mm. Det gøy å kalle opp ting etter noen andre som ikke vet det. Så han hadde ingenting med ideen å gjøre? Nei, altså han, eller ikke med ideen til den bilen, han jobbet med strøm og diverse sånn strøm, elektrisitet, ting. Men, og det han kjent for veldig mye rart, og det han minst kjent for nok å ha funnet opp insekten humlen i 1942. Oppdaget humlen? Nei, funnet opp. Han krysset en kongle og en bie via elektriske støt, og etter dette støttet så ble han frosset ut, og betegnet som gal vitenskapsmann da, og døde fattig av biestikk år etter. Han hadde utviklet allergi på laboratoriet. I see. Altså, det man ikke vet om Nikola Tesla, og det man vet om Teslaen selvfølgelig googling via bilinfo. Hvem en Tesla egentlig? Og så står det masse fjas. Det jeg ikke liker med Teslaen, det at det lukter ikke ny bil i en Tesla. Den nybil-lukta, den ikke der. Det lukter vaskemaskin med plastrekk på. Nybil-lukta, det lukter av hvitevarer, den forsvinner aldri. Ok. Lada også kommer jo med en, snart en ny elbil. Den går cirka 2 kilometer før det må lades, og hurtigladeren lader på cirka 38 timer. Og du må bruke adapter på det russiske uttaket. Passer fint hvis du skal i butikken og handle matvarer. Altså, jeg ikke ute etter noe el-ting, egentlig. Jeg tror at det kommer veldig mange viktige oppfinnelser i fremtiden som som kommer til å forandre på mye. Det trenger å være stående senger. Stående senger? Ja. Som man blir belta fast til? Ja, fordi sengen et stort møbel som forskerne i alle land har prøvd å gjøre noe med. Den tar veldig mye plass i et rom. Og de prøver hele tiden å gjøre den mindre, smalere, finne en alternativ måte å sove på. Som mer plassbesparende. Jeg ser for meg, du ser sånne ting som man henger babyer på, sånne babysekk som man har på magen, vet du? Sånne seler? Ja, sånne seler. Mm. Jeg skulle ønske det var sånne seler for voksne på flyplasser, for jeg har ofte så sterk jetlag, og det helt umulig å finne et sted å sove på flyplassene. Hvis jeg hadde hengt sånne seler rundt omkring, som vi bare kunne klatre opp i og sove. Prøv førsteklasse, å fly med førsteklasse for dyr. Der det masse sånne seler og bur og fancy tredjemøller som du kan løpe på. Jeg tror også at hvis jeg var... Eller hva hadde du gjort hvis du var sjef for et eller annet som du kunne velge noe som kunne bli elektrisk? Sånn som jeg ville ha valgt en elektrisk av- og påkledningsmaskin. Så jeg slapp å kle av meg og kle på meg. Så var det en maskin som kom inn og så bare... Det jo det som har ødelagt menneskene med at ting skal bli mer og mer komfort hele tiden. Ja, det som deilig. Ja, men du blir... Altså, vi har fortsatt en kropp. Kroppen vår kan aldri bli elektrisk. Deler av den kan det. Det jo så mye som har skjedd, og nå vil vi tilbake. Til? Vi vil tilbake, men vi merker at vi har mistet hele kontakten. Vi har blitt fremmedgjort overfor egen kropp, og du vil at vi skal bli enda mer fremmedgjorte. Ja, jeg vil ikke tilbake. Jeg vil fremover. Jeg vil at Teslaen skal bli en del av kroppen min. At du selv skal være en flyvende bil? Ja, Teslaen i det tatt jo allerede i ferd med å bli det. Når du setter deg en Tesla, din kropp starter bilen. Du gjør ingenting, det din kroppsvekt mot setet som starter bilen. Når du promper, så skifter den gir. Ja, men det litt sånn, hvis man virkelig skal ha komfort, så bør vi lage ting som kan ta imot beskjed ved blunking. Mhm. Og beskjed mot blunking gjør man jo med pasienter som har ligget i koma allerede, så det i gang. Det finnes allerede et avansert blunkingsspråk. Ja, som heter Blunk. Her kommer en låt fra den populære musikalen Trash. Året 2020. En mann flykter fordi hans familie forvandlet til livløse roboter. En onkel prøver å rømme til et urland sammen med nøvøene sine der teknologien enda ikke har kommet. Help me! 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 Help
Ja, en liten korreksjon der. Denne låta her var feil. Dette faktisk min popstjerne-debut fra 90-tallet. Låta handler ikke om noen ting, og ble ikke noe særlig populær heller. Takk. Jeg tenker også at en annen ting som kommer til å komme, som forskerne allerede i gang med, at ja, i stedet for at du skal få i deg fem om dagen, så vil myndighetene nå klare i fremtiden å sprøyte grønnsaker inn i det du mest glad i å spise. Så at når du står opp og spiser potetgull, drikker en halv liter slush, spiser en halv pakke med kjeks og drikker to halv liter, så vil du få i deg fem grønnsaker om dagen. Og de jo allerede i gang med det og forsker på det. Altså, de sprøyter jo D-vitaminer inn i blant annet lett melk og pølser. Ja, det sånn som virkelig man hørte i barndommen. Altså at i fremtiden så trenger vi kun å spise en pille. Sånt gjør meg bare trist, og så tenk hvor mye slev... Ja, og det vi ferdig med å gjøre. Sushi jo piller, matpiller. Det ligger så masse piller på et bord. Så sterilt og så kjedelig. Men tenk så innsnevret smaken vår kommer til å bli da. Har du vært på Havaristen noen gang? Havaristen, det et stort billigmarked ute på Enbak, hvor du får kjøpt ting som har vært ute på markedet til 90% avslag. Der havner dårlige ideer først og fremst. Matvarer som har tryna på markedet, som brunost med chilismak eller... Pølsesaft. Ja, pølsesaft, eller løkpølser med cheese doodle smak og sånne ting som de prøver seg, og de bommer på, blir solgt for 1 krone på Havaristen. Mm. Jeg har jo veldig rar smak, jeg liker sånne ting, så jeg pleier å dra dit og fylle kjøleskapet og fryseren og sånn. Te med bobler? Ja, bubble tea, det visst stort i Kina. Men, og stort på Havaristen. Neglesaks med laser? Det hørte så litt småfarlig ut. Nei, altså det ikke en laser som kutter, det bare laser som viser hvor du skal klippe. Barbermaskinen med laser har akkurat kommet, og den laseren viser hvor du skal liksom, trimme skjegget, så du får en nøyaktig likt på begge sider. Men jeg ute til den perfekte buen, neglesaks med laser, har kommet for å bli. Og så synes jeg at med alle disse nye oppfinnelsene, det ikke noe vits å selge det i Norge. Jeg snakket med en fyr, brittisk fyr som, han skjønte ikke hvorfor folk lager TV i Norge med så få innbyggere. Hvis man kommer med en ny oppfinnelse, så bør man bare kjøre det ut i India eller i Kina, vinn eller forsvinn, altså. Sånn som gutta på tur og sånt, for å selge det til utlandet? Ja, jeg tror det. Eller Tore på sporet, Tory on the track. Ja, kjempeeksotisk, men da har du plutselig 1 milliard seere. Som hater deg, ja. Det tror jeg ikke Tore ute etter. Batteridrevet eller elektrisk pute tror jeg er kommet for å bli. Dette er også helt nytt på markedet. Altså når du ligger og sover, så snur du, vrir, bretter du, gjør mye rart med den puta i senga. Mm. Og nå holder du med talekommandoer. Snu! Så snur puta seg. Stram! Så strammer den seg inn. Brett! Så bretter den. Ja, det tror jeg veldig på. Altså, det er jo det at folk blir sykere og får slag og sykdommer og sånt tidligere og tidligere. Ja. Så alt som kan gjøre sånn at vi kan overleve da. Tissekondom for folk med urinveislekkasje allerede på markedet. Jeg kjøpte det på apoteket i går, og det kommer til å bli dritpopulært. Tissekondom? Ja, jeg kan pisse en halv liter i det kondomet uten at det... Men da bader jo tissefanten din i tissen? Det er jo ikke noe hyggelig. Urin er jo faktisk ikke så gærent. Urin kan brukes som medisin også, så det er ikke sikkert det er så gærent, men likevel, det er jo litt uhygienisk da. Det er en beholder i beholderen, så at når du pisser i det kondomet, så alt renner ut, og så en svamp som tørker en liten hårføner som koblet til stikkontakten som føner og tørker alt sammen. Det er jo helt supert. Kan man bruke det på hunder også? Ja, tenkte på snuten liksom, og tenkte noe over det. Nei, jeg tenker på at jeg har akkurat fått en valp som ikke vil bli sture enn før om 4 måneder. Da kan du kjøpe tissekondom. Ja. GPS-dør. GPS-dør? Ja, det tror jeg en veldig god idé. Det har jeg lest om. Det en dør i døra. Det vil si at alle andre må bruke nøkkel. Du kan gå inn en svingdør i døra, fordi du har på deg et stort GPS-halsbånd med nagle på, og masse ledninger samt en antenne. Så for deg så det en svingdør i døra, fordi GPS-en reagerer. For andre så må de ta ut nøkkel. Og gjør det på den gamle måten. Ja, den oppfinnelsen der, den skremmer meg litt. Altså. Da kan du jo bare bli trua til å gå inn i døra di, fordi du har halsbåndet. En dør i døra. En dør i døra. Man skulle hatt på seg den GPS-halsbåndet og tissekondom. Hvorfor det? Ellers så er det ikke så farlig hvis du tisser på deg, hvis du er mørkredd. Og strømmen har gått. Tissekondom, har man en urinveislekkasje, eller noen sykdommer som har med rennende tisserøre, eller nese, bruk tissekondom. På nesa? Det kan du også, da kjøper du nesekondom, som en snørsamler. En samlersnør, som du da
kan hive når kondomet fylt. Du tror at dette vil gjøre det stort? Jeg tror denne oppfinnelsen vil en eller annen tjene jævlig mye penger på. Magisk. Thank you.